så er det litt overvåking da. Datalagringsdirektivet er bare småtterier. Telenor og Baksås har jo vært med lenge på noe som heter da Project Echelon, som er hyperavansert overvåking i regi av noe som heter NSA. Et veldig svært og sånn hemmelighetsfullt overvåkingsagentur i USA. Som da har gjort, så er det noen nordmenn i posisjoner, noen har nok vært politikere også, sagt at ja, vi kan bruke nordmenn som forsøkskaniner, prøve ut overvåkingen på oss. Så da, det får datalagringsdirektivet til å blekne. Og jeg skrev dette her i den tabulisten som jeg publiserte for 3 år siden, og da hadde jeg klippet det fra en sånn debattforum, da det var debattforum i Aftenposten på nett. Og det var, da var det skrevet sånn 2001, nå er det over 10 år siden, og fra en ingeniør som var da på innsiden, visste mye om dette her, som bare la ut masse informasjon i flere sånne leserinnlegg, og så lå det der. Og jeg er sånn at jeg ofte searcher ting jeg finner på nettet, og bare kopierer det over i Word og lagrer det for senere. Så denne informasjonen har vært kjent lenge, vi blir mega overvåket, all mailen vår og så videre, men jeg hører ikke noen bryr seg, og jeg burde ikke rett og slett vært noe for pressen. Hva står forresten Windows Vista for? Vista ble veldig, veldig brukeruvennlig da. Man hadde XP som funket greit. Og så kom Microsoft med nytt sånn halleluja-operativsystem, Windows Vista. Så var det mye dårligere. Og det er nesten umulig i dataalderen, så man ble, alt som da blir nytt blir da bedre. Så gikk den tilbake, ble mer brukeruvennlig. Langsommere og høyere feilprosent og sånn. Fordi, hva er Vista? Virtual Inter-Surveillance Tactical Application. Det er da overvåkingsteknologi, som vi kan overvåkes via PC-en vår. Derfor bruker jeg XP på en del sensitive ting som jeg holder på med, som er da generasjonen før Vista. Mindre overvåkingsgroms i den.